3 etter første omgang. 125 poeng, og noen av dommerne var helt oppe i 19,5. Og igjen, stilmessig er det jo helt topp av Olav Hansson, og det er vel spørsmål om det ikke er et hopp rundt 19,5 igjen på Olav Hansson. 102 meter i repetisjon har vi Hansson her med 19 og femte dommer. Hva gir han? Han gir 20. Johan Sætre Trysil-gutten, nummer 2 etter første omgang, da han fikk 2 ganger 20 i stil. Han hopper nå for sitt 10. norske mesterskap, Johan Sætre, i denne bakken han liker best av samtlige bakker. Det har han fortalt før rennet. Og Olav Hanssons poengsum 245,6. Den skal vi huske. Hansson hoppet 102 meter i annen omgang. Og stilmessig er det en nydelse igjen å se Sætre, og for en avslutning på Sætre. Er det årets norske mester, hans 10. mesterskap. 103,5 meter på Sætre, og da må jeg si jeg er interessert å høre hva dommerne sier. 19,5, 20, 20 og 20. 3 ganger 20 på Johan Sætre for dette hoppet.